Hei hei og velkommen til min radioreportasje. I dag så har jeg med meg Felix Timme Lindberg her, og temaet for dagens reportasje koronasituasjonen. Så Felix, fortell meg, hva synes du om koronasituasjonen? Nei, altså jeg personlig har jo ikke tatt så mye påvirkning tar det, utenom det som skjer utenfor hjemmet. Jeg sitter jo mye inne og spiller og redigerer og driver med litt av hvert, og tar jo tatt tiden min til å drive med mer av det jeg ønsker å gjøre, utenom skolearbeid. Hvordan ville du sagt at du håndterte denne situasjonen? Nei, altså, jeg prøver å være optimistisk, så jeg prøver jo å håndtere det på best mulig måte og være hjemme og følge min del av dugnaden og sitte hjemme og være med familien og gjøre skole på PC. Synes du at det har vært noen endringer i hjemmet ditt siden det startet? Ja, altså, med endringer så er det jo slik at mutteren går rundt og vasker vinduet med dette antibak-spray-pist. Så det blir jo litt forskjellig da på rengjøring og litt sånn av huset, og det står jo litt mer krav til hva du skal gjøre på egne sider. Har du blitt påvirket av brokksyken på en at det har vært så mye hjemme? Altså, det har jo hendt seg at jeg har på en måte måttet ta meg en tur ut her og der, og jeg har jo tatt og ofte vært ute med kamera og gimbalen min og filmet i en mulighet å komme meg ut av huset og prøve å gjøre litt av det jeg ønsker å gjøre. Så på en måte så har det påvirket meg, men på en måte så har det ikke påvirket meg. Vil du sagt at det har vært oftere ute med kamera og gimbalen siden det startet? Ja, selvfølgelig. Dette har jo vært, på en måte så har det jo vært en drøm da, kun at muligheten å gjøre skole på PC-en, samtidig gjøre det jeg ønsker selv å gjøre. Det er bare litt dumt omstendighetene da, som har skjedd, at det måtte korona til. Så det er jo ikke bra, holdt jeg på å si. Hva synes du er bra med koronasituasjonen? Nei, altså, når det kommer til hva som er bra og ikke, så er det ikke mye jeg kan si, for at det er jo nesten ikke noe som er bra. Nå skal jeg jo ta seg litt til det seriøse, men igjen så er det jo for oss elever da, som er skoleleie, så er det jo mange som tar det ganske rolig hjemme og nyter tida de har med å bare sitte hjemme og kan gjøre skolearbeid foran PC-en. Det er mange som ønsker det, men igjen så må man jo igjen tenke på alle de andre som ikke har det så bra under disse tider. Når kan du forvente at du kan ha en vanlig hverdag igjen da? Nei, altså, jeg har jo sett mye på denne plattformen de kaller for YouTube, og der har det jo vært mye spektakulasjoner, hvis det var riktig, på om hverdagen kommer til å bli som det var før, og mange mener at det ikke kommer til å bli det samme på grunn av det seriøse som har skjedd og litt av hva som har skjedd, så det har jo på en måte blitt sagt at det kommer til å være noe som annerledes, og det kjenner man allerede nå når du går til Kiwi, og sånn, det er jo masse restriksjoner og det er jo mye du må gjøre, og jeg føler at det kommer til å være ganske lenge, så jeg vil jo egentlig tro at altså når vi føler at det begynner å bli litt sånn mindre strengt på det, tror jeg vil ta en god stund. Så jeg vil jo se for meg kanskje flere måneder til, om så. Kjenner du noen som har blitt smittet eller eventuelt er syke? Jeg personlig kjenner ingen som er syke eller har fått det, men jeg kjenner noen som kjenner noen andre som har fått det. Nå skal jeg ikke nevne navn, men nei, jeg kjenner hadde onkeren sin som hadde fått korona, og hun ble jo ordentlig nervøs, og de hadde jo hatt, ja, vært nervøs. Ja, men takk for nå. Dette her var min radioreportasje, og vi ses neste gang.